Hallo. Fint å se deg igjen. Eller jeg kan egentlig ikke se deg, da. Men du kan se meg, så det er jo veldig koselig. Så det er jo på en måte en formidling, da. Så jeg sier hallo til deg, da. Håper du har det bra, og at du er ved godt mot. Litt av det jeg ønsker å snakke med deg om i dag, er nemlig det å fortsette å gå i de drømmene som ligger i hjertet ditt. Det du kjenner du er kalt til å gjøre, det du kjenner at du brenner etter. Det du kjenner at du har lyst til å være med og utrette i livet ditt. Ofte så kan det være ting som dukker opp i livet vårt. Det kan være omstendigheter som skjer. Det kan være at det skjer uventede ting. Ting ikke vi kunne før. Som kan være med å prege oss. Det kan være med å såre oss. Det kan være med å gjøre at vi må gå gjennom ting som vi ikke trengte å gå gjennom. Det kan være med å gi smerte. Men i prosessene, i det hele, i livet, så lærer vi masse. Vi lærer å bli sterke. Og det er gjennom motgang at vi blir sterkere. Så vet vi det at Jesus, han har seier over alt det onde, og han er med oss hele tida. Og han vandrer sammen med oss, og han er et forbilde for oss. Han gikk i tro hele tida, han visste sin skjebne. Han visste den hensikten Gud far hadde for han, av å dø på korset for oss mennesker. Og han var lydig helt til korset, står det i Skriften. Og han døde og sto opp igjen en tredje dag. Og det er det mest herlige budskapet som fins. Vi som lever i dag, vi som er troende. Vi som ønsker å gjøre ting for Gud, vi som kjenner at vi brenner etter å utrette ting, vi har drømmer som vi har fått. Så er det ofte sånn at Gud har lagt ned drømmer i deg i hjertet ditt. Drømmer som bare du har. Drømmer og lengsler som han har lagt ned i deg. Som bare du kan utrette. Og Gud venter på at du skal få lov å bare gå inn i det han har kalt deg til. De lengslene som du har. Det du har lyst til å utrette i det livet her. For det er nemlig sånn at det livet som vi lever nå, det er en gave vi har fått. Det er en gave som vi har. Og det fins bare én utgave av deg. Det fins bare én person av deg. Det fins bare én som har de målene som du har. Som har det hjertet som du har. Og som har de drømmene som du har. Fordi du er unik. Og det er noe verden venter på. Så jeg vil si til at du er utrolig viktig. Du er veldig viktig for verden. Du er viktig for Gud. Du er viktig for denne tida. Du er viktig for samfunnet. Du er viktig for denne generasjonen. Og det er en grunn til at du lever. Du lever med en hensikt. Og Gud har lagt i deg masse spennende ting. Og verden bare venter på at du bare skal få lov å gå i det Herren har kalt deg til. At du skal få lov å gå i åpenbaringa av hvem du er. At du skal få lov å se den du er i lys av Jesus. Og du skal få lov å bare se det i lys av at du brenner, og at du er en som er kalt til å gjøre en forskjell, og til å utrette noe nytt her i verden. Ofte er det sånn at vi lar omstendighetene rundt oss, ting som er tøffe, dominere oss. Vi lar kanskje utfordringer hindre oss i å gjøre det egentlig vi vil gjøre. Vi lar frykt stoppe oss. Vi er redd for å feile. Vi er redd for å ta feil. Vi er redd for å bli latterliggjort. Vi er redd for å miste ansikt. Vi er redd for at folk skal si noe dumt om oss. Og de følelsene her kan være med å hindre oss i å gå den veien som Gud har kalt oss til. For jeg tror nemlig at du har noe helt unikt som du kan være med å gi til denne verden her. Du har noe helt unikt som du bærer på. Kanskje du har en visjon som du har fått. Kanskje en bedrift du ønsker å etablere. Kanskje det er en forening du ønsker å starte. Kanskje det er en skole du ønsker å plante. Du bærer på de gavene her. Kanskje det er en oppfinnelse du har. Kanskje det er en bok du har lyst til å skrive. Og så vet du ikke helt hvor du skal begynne hen. Så føler du deg motløs. Ikke vær motløs, men se på andre. Se på andre som har gått veiene foran deg. Og vite at du har det som skal til for å forandre verden. For du er født i denne tida her. Og du er født med en hensikt, og Gud har skapt deg. Og det er ingenting som kan stoppe deg utenom deg sjøl. Satan, han har feila, han har ikke noe makt lenger. Så lenge vi er i Jesu blod, så har han ikke noe autoritet over oss, fordi Jesus har seira, Jesus er konge. Absolutt at det ondskapet kan være med og hindre deg, absolutt. Men Jesus er konge, og han har seira, og du har det som skal til. Så hold deg nært Guds ord, hold deg nært Jesus. Be til han, søk han, snakk med han, ha kommunikasjon med han, ha fellesskap med han, og vet at han elsker deg utrolig høyt. Han er den som står sammen med deg, og han er den som oppmuntrer deg til å si til deg, gi ikke opp. Fortsett, selv om ting er vanskelig, fortsett. For plutselig så har du det gjennombruddet. Plutselig så slår det an. Plutselig så blir det den frukten. Og det er utallige mange vitnesbyrd av folk som har slitt lenge. Som har hatt det tøft, og som har fått et stort gjennombrudd i livet sitt.
Som regel er det gjerne de som har gått gjennom ting som ikke andre har gått gjennom, som blir noe stort i livet sitt. Fordi de har valgt å ta et ekstra steg. De har valgt å søke enda dypere, både seg selv, Gud, og de har lært å finne fred. Og de har lært det at de kan utrette hva som helst. Og jeg vil si til deg, som Bibelen sier, at alt er mulig for den som tror. Alt er mulig for deg. Du kunne gjøre alt mulig. Du kan starte nye ting. Du kan se syke helbrede ved Jesu blodskraft. Du kan profetere ved folk. Du kan få lov å nå mange med evangeliet. Du kan få lov å tale for tusenvis av mennesker. Du kan få lov å reise ut. Du kan få lov å plante husgrupper. Du kan få lov å plante husmenigheter. Du kan få lov å velsigne folk. Fordi det finnes bare en utgave av deg. Og Gud, han er med deg. Han er Herre i dag. Den Hellige Ånd er med deg. Gud har lyst til å samarbeide med deg. Sånn at du kan få lov å nå de drømmene som ligger på hjertet ditt akkurat nå. Så jeg vil oppmuntre deg til å bare ta frem panna og papir og skrive ned enkelte spørsmål som: hva ønsker jeg å gjøre med livet mitt? Hva er det som gjør at jeg brenner? Hva er det som gjør at jeg får lidenskap av det her? Hvorfor lever jeg? Hva er hensikten min i mitt liv? Skriv det ned på et ark. Spør Gud om å få veiledning til det. Men skriv ned det som ligger i hjertet ditt. For ofte så ligger hjertet ditt plantet av Gud selv. Det ligger der i deg. Så få det frem. Få frem hvem du er. Hva er det du brenner for? Hva er det som gjør at du bare kjenner maks motivasjon og lidenskap for å stå opp på morgenen? Hva er det som gjør at du kjenner at du bare ønsker å leve den dagen i dag? Hva er det som gjør at du bare kjenner at du ønsker å hjelpe mennesker rundt deg? Og den beste måten å oppfylle drømmene sine på er å hjelpe andre sånn at de når sine drømmer. Det å gjøre noe som kan være med å forandre livet til noen. Og det har du. Du har det som skal til. Så jeg ønsker å oppmuntre deg til det. Og vet at du bare skal fortsette å ha fokus. Fortsett å se på Jesus. Fortsett å se på de drømmene du har. Skriv ned visjonen din. Og fortsett å drømme. Og vet at det at Gud, han er med deg. Og du har noe helt unikt å gi til verden. Og verden trenger deg. Du er spesiell. Husk det. Og du er verdifull. Så jeg håper du kan ta det her til deg til motivasjon. Så må Gud velsigne deg videre. Håper du får en knallfin dag videre. God bless.